For 2000 år siden satt en mann i Roma og skrev i dagboken sin. Han var ikke en vanlig mann. Han var keiser av det mektigste imperiet verden hadde sett. Han hadde absolutt makt over millioner av mennesker. Han hadde mer rikdom enn noen enkeltperson kunne bruke i 100 liv. Han hadde hærer, palass og alt det verden kunne tilby av ytre lykke. Og likevel, i de private notatene han aldri hadde tenkt at noen andre skulle lese, skrev han om kampen med sinne, om frykten for døden, om ønsket om å være et bedre menneske, om å finne ro i en verden full av kaos og urettferdighet. Mannen het Marcus Aurelius, og det han skrev for 2000 år siden mer relevant for deg, som norwegiser i 2026, enn nesten noe annet du vil lese i år. For de problemene han kjempet med de samme problemene du kjemper med. Og løsningene han fant, stoismens løsninger, like kraftfulle i dag som de var da Roma var verdens sentrum. Stoisme ikke en religion. Det ikke en selvhjelpstrend. Det ikke noe du trenger å melde deg inn i eller betale for. Stoisme en praktisk livsfilosofi. Et sett med verktøy for å leve bedre, tenke klarere og håndtere det livet kaster på deg med verdighet og ro. Den ble grunnlagt i Aten rundt 300 år før vår tidsregning av Zenon fra Kishen, og ble siden videreført og fordypet av tenkere som Seneca, Epikte og Marcus Aurelius. Men det som gjør stoismen så bemerkelsesverdig ikke dens alder, det dens presisjons. Den treffer menneskelig natur med en nøyaktighet som ikke har foreldet seg en eneste dag på 2000 år. Og for moderne nordmenn, som lever i et samfunn med enestående materiell velstand, men stadig stigende angst, ensomhet og meningsløshet, stoismens budskap ikke bare interessant, det nødvendig. La oss begynne med det mest grunnleggende prinsippet i stoisk filosofi, det som stoikerne kalte dikotomien av kontroll. Skille mellom det som i din makt og det som ikke det. Epikte, som begynte livet som slave og endte det som en av antikkens mest innflytelsesrike filosofer, åpner sitt mesterverk Enchiridion med denne erkjennelsen: noen ting i vår makt, andre det ikke. I vår makt våre meninger, våre impulser, våre ønsker og vår motvilje. Ikke i vår makt kroppen vår, omdømmet vårt, embeter og rikdom. Dette høres enkelt ut, men konsekvensene av å virkelig internalisere dette prinsippet dyptgripende og livsforandrende. Tenk på en typisk norsk hverdag. Du på vei til jobb, og T-banen forsinket. Du i et møte, og sjefen din kritiserer arbeidet ditt urettferdig. Du leser nyhetene og bekymrer deg over klimakrisen, over politikken, over alt som galt i verden. Du sjekker Instagram og føler deg utilstrekkelig sammenlignet med andres tilsynelatende perfekte liv. I alle disse situasjonene bruker du enorm mental energi på ting du ikke kan kontrollere: T-banens punktlighet, sjefens mening, klimapolitikken, andres liv på sosiale medier, og den energien bortkastet. Ikke fordi disse tingene ikke betyr noe, men fordi din bekymring og frustrasjon over dem ikke forandrer dem det minste. Stoikerens svar ikke passivitet eller likegyldighet. Det en radikal omprioritering av oppmerksomhet og energi. I stedet for å bruke kreftene dine på det du ikke kan kontrollere, fokuserer du dem med laserpresisjon på det eneste du faktisk har kontroll over: dine egne tanker, holdninger og handlinger. Når T-banen forsinket, kan du ikke kontrollere forsinkelsen, men du kan kontrollere om du bruker de ekstra minuttene på å irritere deg, eller om du bruker dem på å lese, tenke eller bare puste. Når sjefen kritiserer deg urettferdig, kan du ikke kontrollere hva han sier, men du kan kontrollere om du reagerer impulsivt og defensivt, eller om du lytter, vurderer om det noe verdifullt i kritikken, og svarer med ro og verdighet. Den praktiske øvelsen her å lage det stoikerne kalte en kontrollinventar. Ta et stykke papir og del det i 2 kolonner. I den ene kolonnen skriver du alt du bekymrer deg for akkurat nå. I den andre kolonnen skriver du ned om dette faktisk noe du kan påvirke direkte. Du vil sannsynligvis oppdage at de fleste bekymringene dine befinner seg i den kategorien du ikke kan kontrollere.
Ikke for å gjøre deg passiv, men for å frigjøre deg fra den unyttige energidrenasjen som bekymring over ukontrollerbare ting representerer, og for å rette energien mot det du faktisk kan gjøre noe med. Et annet sentralt stoisk prinsipp er det Marcus Aurelius kalte amor fati, kjærlighet til skjebnen. Ikke bare aksept av det som skjer, men aktiv kjærlighet til det. Dette er kanskje det mest provoserende aspektet ved stoisk filosofi, fordi det utfordrer vår naturlige tendens til å ønske at livet var annerledes enn det er. Vi ønsker at vi hadde fått den jobben. Vi ønsker at forholdet ikke hadde tatt slutt. Vi ønsker at vi ikke hadde den sykdommen, det tapet, den utfordringen. Stoikerne sier, ønsk ikke at det var annerledes. Ønsk at det er akkurat slik det er, og finn ut hva du kan gjøre med det. For en nordmann i 2026 kan dette virke som naiv positivisme. Men det er noe fundamentalt annerledes. Amor fati handler ikke om å late som at vanskelige ting ikke er vanskelige. Det handler om å slutte å kaste bort mental og emosjonell energi på å ønske at virkeligheten var annerledes, og i stedet bruke all den energien på å møte virkeligheten som den er, med åpne øyne, fullt engasjement og konstruktiv handling. Marcus Aurelius mistet barn. Han ledet Roma gjennom plagsomme kriger og en dødelig epidemi. Han hadde en sønn som viste seg å bli en av Romas verste keisere. Og gjennom alt dette fortsatte han å skrive om å finne skjønnhet og mening i det som er, ikke i det han ønsket det hadde vært. Den praktiske konsekvensen i hverdagen din er å øve på det stoikerne kalte den negative visualiseringen, et verktøy som ved første øyekast høres dystert ut, men som i praksis er en av de mest effektive metodene for å øke takknemlighet og livsglede. Slik gjør du det, en gang om dagen, kanskje om morgenen med kaffen din, bruker du 1 til 2 minutter på å forestille deg at du mister noe du setter pris på. Din helse, jobben din, forholdet ditt, hjemmet ditt, ikke som en bekymringsøvelse, men som en meditasjon over forgjengelighet. Og så, legg merke til det. Legg merke til at du fortsatt har disse tingene. At de ikke er selvfølgeligheter. At de er gaver som kan forsvinne. Denne øvelsen, gjort jevnlig, forandrer radikalt måten du opplever hverdagen på. Morgenkaffen smaker bedre. Samtalen med partneren din blir mer nærværende. Turen i Oslomarka blir mer levende. Ikke fordi noe ytre har forandret seg, men fordi du har forandret måten du ser på det. Seneca, statsmann, forfatter og en av stoismens mest elegante formidlere, var besatt av tid. Han mente at det moderne menneskets største feil er å kaste bort tid som om vi hadde uendelig av den. I sitt essay om livets korthet skriver han at livet ikke er kort. Vi gjør det kort ved å kaste bort det. Vi er ikke fattige på tid, vi er sløsete med den. Og dette er ekstremt relevant for nordmenn i dag, der en av de vanligste klagene er at det ikke er nok tid til familien, til seg selv, til det som virkelig betyr noe, mens vi bruker gjennomsnittlig 3 til 4 timer daglig på telefonen. Senekes praktiske råd er nådeløst enkelt, lev hver dag som om den er din siste. Ikke i den desperate, hedonistiske forstand, men i den forstand at du tar bevisste valg om hvordan du bruker timer og minutter, i stedet for å la dem forsvinne ureflektert. Prøv dette en uke fremover, før du gjør noe. Åpne sosiale medier, takker ja til en sosial forpliktelse, setter deg ned foran Netflix, still deg spørsmålet, er dette verdt min tid? Ikke for å bli paranoid eller rigide, men for å begynne å leve med intensjon fremfor på autopilot. Du vil bli overrasket over hvor mye tid du frigjør, og hvor mye rikere hverdagen føles når du bruker den på ting du virkelig velger. Stoikerne var også dypt opptatt av det vi i dag ville kalle emosjonell regulering. De skilte mellom følelser og lidenskaper, der følelser er naturlige og uunngåelige responser på det som skjer, mens lidenskaper er når følelsene tar fullstendig kontroll over oss og driver oss til handlinger vi siden angrer på. Marcus Aurelius skriver igjen og igjen i sine notater om kampen med sinne, og han var keiser av Roma, med all den provokasjonen og frustrasjonen det innebærer. Hans råd til seg selv og til oss er ikke å undertrykke sinne, men å skape et rom mellom stimuluset og responsen, mellom det som provoserer deg og det du gjør med det. I det moderne norske arbeidslivet, i familielivet,
i de politiske diskusjonene på sosiale medier. Stoisk emosjonell regulering er et av de mest verdifulle verktøyene du kan ha. Neste gang du kjenner sinne eller frustrasjon bygge seg opp, i en diskusjon med en kollega, i en krangel med en partner, i møte med en urettferdig situasjon, prøv dette, tell til 10. Ikke som en bailig teknikk, men som en bevisst stoisk praksis. De 10 sekundene gir det rasjonelle sinne tid til å komme til orde. De gir deg muligheten til å velge din respons i stedet for å reagere automatisk. Over tid, med øvelse, blir dette rommet mellom stimulus og respons bredere og bredere, og du oppdager at du har langt mer kontroll over dine egne reaksjoner enn du trodde. Det siste stoiske prinsippet vi skal utforske i dag er kanskje det mest radikale, synet på døden. Stoikerne mente at den vise mannen tenker på døden daglig, ikke for å bli deprimert, men for å bli fri. Memento mori, husk at du skal dø, var ikke et distant mantra, men et frigjørenhet. Fordi den som virkelig har akseptert sin egen dødelighet, holder opp med å kaste bort livet på trivielle bekymringer, på å holde fasader, på å utsette det som virkelig betyr noe. For nordmenn, i et samfunn som er eksepsjonelt flink til å ikke snakke om døden, er dette kanskje den mest ubehagelige, men viktigste stoiske øvelsen. Prøv dette en gang i uken. Sett deg ned i stillhet i 5 minutter og tenk på at du en dag skal dø. At alle menneskene du elsker en dag skal dø. At alt du har bygget og oppnådd en dag skal forsvinne. Ikke for å bli skremt, men for å bli klar. For å spørre deg selv, gitt at livet er endelig, er jeg fornøyd med måten jeg lever det på. Bruker jeg tiden min på det som virkelig betyr noe? Er det noe jeg utsetter som jeg burde gjøre nå? De fleste som gjør denne øvelsen oppdager at det frigjør dem fra trivielle bekymringer og gir dem en klarhet om hva som faktisk er viktig som ingen annen teknikk kan matche. Marcus Aurelius, Seneca og Epictet levde i en tid uten internett, uten smarttelefoner, uten klimakrise og uten norsk velferd. Men de kjente menneskenaturen dypt og presist. De visste at vi alltid vil bli fristet til å la omstendigheter og følelser styre oss. De visste at vi alltid vil kaste bort tid på det uviktige og utsette det viktige. De visste at vi alltid vil lide mer av det vi forestiller oss enn av det som faktisk skjer. Og de ga oss verktøyene for å møte alt dette, ikke med svakhet, men med styrke. Ikke med frykt, men med ro. Ikke med klager, men med konstruktiv handling. Stoisme er ikke for de svake. Det er for de som er villige til å ta ansvar for sitt eget indre liv. Det er for de som forstår at den eneste virkelige friheten er friheten over egne tanker og holdninger. Det er for nordmenn som vil leve rikere, dypere og mer meningsfylte liv, ikke ved å forandre omstendighetene, men ved å forandre seg selv. Det er gammel visdom, og det er det vi trenger mest akkurat nå. Trykk på kortet oppe til høyre nå og se neste video, der vi fortsetter å utforske filosofi som faktisk forandrer livet ditt. Og hvis du ennå ikke har abonnert på kanalen, gjør det nå. Her lager vi filosofi for vanlige mennesker, på norsk, hver uke, for deg som vil tenke dypere og leve bedre. Vi ses i neste video.